Hei, nå skal jeg innkjøpsvideo. Jeg kan bare begynne med innkjøpene. Og så er denne her eyeshadow fra H&M. Det er sånn pakket inn skygge. Og den er i Love Spell. Jeg trodde den skulle bli litt mer rød. Den er der. Altså litt mer rød på kamera enn det den egentlig er. Og den kostet også 20 kroner på salg. Originalpris 50. Så kjøpte jeg en svamp. Jeg har brukt denne. Men den har kostet 30 kroner. Jeg vil bare prøve den til å prøve foundation og sånn. Ikke putte foundation. Bare sånn, det er sagt. Så har jeg en lipgloss fra H&M. Og jeg har alltid testet meg, men jeg er syk, så jeg begynner å bli syk. Utrolig fin farge. Den er nederste der. Åh, så fin. Kjempefin. Det var alt fra H&M. Og så har jeg nå en leppestift fra MAC. Frost lipstick ut i fargen Angel. Den er veldig, veldig fin. Oi, jeg fikk litt plass på boksen. Det ser sånn ut. Litt mer nude enn den forrige. Jeg prøver på en swatch, men det går ikke. Så den er litt mer sånn. Det her da. De er den. Jeg tror det var all sminken jeg kjøpte. Oi, nå har jeg glemt ikke prisen. Denne kostet 10 kroner. Og denne her kostet 185. Så fra det Body Shop. Så kjøpte jeg denne. Det er en Coconut Body Scrub. Jeg trengte en ny body scrub, og så jeg den her. Han var faktisk på salget. Den er sykt godt. Men det var 200 ml. Den kostet 150 eller 140. Så kostet den egentlig 165. Det er ikke så mye billigere, men den er billig her. Og så kommer jeg til kassen og sier de at jeg har den her i 300 ml, altså 100 ml med. Så det bare så jeg tok den her store i stedet for. Ja, og den koster 198. Denne boksen her, det er en gjennomsiktig boks med lokk, som jeg skal til børsten mine. Jeg kjøpte den på søsteren i Grene for 42 kroner, nei, 42,66 og sånn. Det vil si 45 kroner. Og jeg har egentlig steiner i. Men de måtte ta ut da. Og så har jeg enda en i sånn liten. Her har jeg eyeliner og mascara oppi. Jeg tar selvfølgelig av lokkene på begge. Så det er sånn. Den kostet 19 kroner. Så har jeg en sånn. Her har jeg lepper og øyenprodukter til hver dag. Den kostet 34 kroner. Og en litt større. Men han er liksom smalere. Ok. Så er han litt sånn. Men han er liksom lengre da. Det er på en måte større areal. Og den har jeg ansiktsbørsten min oppi, og den koster 36 kroner. Nei. Han koster 36 kroner. Og så alle på hobbyting. Jeg kjøpte alle hobbyting på Søstre Grene, for der er det sykt mye billige ting, og jeg elsker å male, så jeg tenkte jeg kunne kjøpe noen maleting. Jeg kjøpte denne her. Det er en sånn maling når du tar den på, så blir det sånn skrullbølte, sånn som du ser her. Og den kostet 35 kroner, og ja. Veldig sånn kul. Og ja, den er hvit selvfølgelig.
Og så kjøpte jeg 3 malinger. Det som er veldig bra. Det er akrylmaling fra Marias akrylmaling. Og den her er i emerald green. Og den har fått 1, 2, 3, 4 stjerner. Ja, det er den som har fått mest stjerner. Jeg så ikke på stjernen før nå, liksom. Den har kostet 14 kroner. Denne her, den har fått 3 stjerner. Og det er samme merke og sånn. Og denne her er i Cerulean Blue. Den har fått 3 stjerner. Og denne her utrolig kul oransje fargen, den var for 2 stjerner. Og den heter Fluorescent Orange. Ja, utrolig kul farge på. Og så kjøpte jeg et par melkoster. Jeg vet ikke helt akkurat prisen på hver, men de kostet alt fra 3 kroner til 11 eller noe sånt. Ja, alt fra 4 til 6 kroner. Nei, alt fra 4 til 12. Jeg gikk opp 1 krone. Denne her, det store her, det ser litt ut som en foundation-børste, bare sånn lang og kostet ting. Det er 9,44. Ja. Så kjøpte jeg denne her. Oi. Jeg tror det er 45, men det har liksom gått litt vekk. Så er denne her. Sånn ut. De var litt like disse her da. Nei, de er helt mindre. I 3,96. Og denne her med sånn i 3,48. 3,48. Og denne her litt piste børsten i 2,78. Så kjøpte jeg et lerret. 30 ganger, ok. 30 ganger 30 centimeter. Ja. Det er mer sånn her da. Som du skulle gjøre sånn lært å bli strammere, men det får du uansett. Og det kostet 25 kroner. Ja. Det var alt jeg kjøpte den. Så snakkes vi. Ha det!